Sikkerhet i petroleumsvirksomheten basert på tillit. Selv om myndighetene har tillit til et selskap, det nødvendig å gjennomføre tilsyn med hvordan pliktene blir ivaretatt. Tilsyn omfatter mer enn verifikasjoner offshore og på landanlegg. Møter med ledelsen og arbeidstakerne viktig for å sikre at alle synspunkt kommer fram. Stikkprøver tas der hvor risikoen høyest. Det ikke hensiktsmessig eller mulig å undersøke alle forhold på en innretning. Målet å se til at selskapet selv tar ansvar for sikkerheten ved å redusere risikoen mest mulig.